Akka bildene. Er du med da? Nej. 1, 2, 3. Her er vei og i en gløyben. Cinque finger, jeg synte så søt da. Cinque finger, jeg synte så søt. Mitzi, det må vi cinque ga. Mitzi. Oi, oi, Mitzi da. Det er ganske alle forrukt. Nei, nei. Ja, så var det. Ok, var det. Ok, pizza litt for boyken, boyken. Pizza litt for tøse. Pizza mitt, si. Tømmer med sine drukker. Vel. Ja, ja, kom med flikken. Så blir man ikke aggressiv enn sier slert, enn man sier støt. Det er ikke morkorv. Mitzi heter spann, man sier så snell. Det er ikke alt, men Mitzi er ikke så snell. Når man turer opp med alt, bringer sig den snell ut. Mitzi har lasset oss om biten, den kønig den her. Så sier jeg altså morkorv. Nei, nei, jeg slår spann. Nei, jeg ser... Jeg har spann til... som förhinder den lite snällare. Så kom till flickan vidare. Lite molkorv för att lusta den här skinken. Flickan är tjej på sjö. Jag är du heute. Mensch för oss geboren. Herr Jesus, sei Ehre und Preis. Målkorv mitt gen. Det er som mest å male av igjen. Må ikke være det mitt, he? Sitte her som forbrekker, he? Flikken! 1, 2, 3. Dine flaske vårdnes, både segen fater og lasset oss som biten. Kaljan, sitter jeg som en forbrekker.
Øste. Tøsi? Pojken? Tøsi? Har du gått med skinka? Hei, Miki. Jeg tror jeg har sittet i hos. Laga, kom ned. Jeg tror jeg skal gå med skinka. Miki? Oi, jøsses, her sto auger. Du ser ikke noe skinken i dine augen, ha? Alle har så skinken i augen, ha? Alle som da vil ha med seg skinken, og de har skinken hand. Jeg slep ni mann mer, alle hent. Sint av jakt. Lat du fare. Tre hund og rats. Lustig. Lustig, lustig. Vi tar godt her. Godt her. Det er ingen bisar hadde jeg også fast. Ja, bare ett og tre. Vi er i Sweden. Zweite Mal in Dezember. Da ist ein bisschen Schnee, aber kalt. Tschüss.